innenfor ligger oppe på bass og hele gitarstav, og der har Hauge på tenor. Da skal vi avslutte med den sangen som har fått en signatur melodi, sang på Sundmarkes Livårdskolen. En sang som skriver seg tilbake til 1955. Da sang det inn Himmelske Fader, og His Master's Voice i Volda kirke med Ragnus Sernes som solist. Og den gikk jo kanskje konserten i årevis, og vi har hatt den da med vekstende solister hele tiden på programmet. Så vi skal avslutte Sundberg Kristelig Mannskors i avdeling med den, med Hjalmar Eiksund, som ikke er sånn vår, men det er slekting. Sånn han er lenger på. Thank you.
spelade jag harmonika. Det var ett korarrangemang av Sigmund Groven, till Einar och Erik Bystine. Fina texter om livet, om att alla är i samma båt. Kormoto är utan tvivel det koret som Svein har dirigerat längst. Hon begynte med det i 1920. Han er i alle fall vært med fra 1978, og det blir 37 år. De første fire årene var han mest med som direktør, da broren Oddvar dirigerte. Så han lærte også mye av den kjære broren sin. I alle disse årene med Komoto er de fulle av spesielle opplevelser. Det er konserter ifra Skageflå til Krakow. I York og Edinburgh, Bordeaux, Budapest og så videre. Andre stikkord i dette her er skipslåpa, TV-opptak og samarbeid med ulike kunstnere, sangere. Rein Alexander, Brutz, Perin Rus, Mona Jusrud, Bengt Hallberg, Karin Krog og for ikke å glemme ufordrømmelige Olga Marie Mikkelsen. Det er selvsagt svært vanskelig å velge i det enorme repertoaret Kormoto har hatt. Men Svein vil trekke fram en klassiker, mye brukt i tidligere perioder. Den hellige stad, det hovedet sikkerheten Stefan Adams, med solist Stig Grimstad. Og en av grunnene til at Svein gjerne vil ha med dette, er at Stig Grimstad ofte nytter som solist, men også er hjelpedirigent i koret. Ved pianoet har vi allerede sett en annen Eiksund, han heter Sol. Og han er spilt i koret mange, mange ganger, helt siden han var faktisk 15 år. Deretter får vi et helt annet arrangement av Sunavindigdam enn det som Bolligata framførte. Dette er et eksempel på at mange populære nyårsbyggers har forskjellige gode arrangementer. Så vær så god på en måte å utrede. Snabb min dröm för andra blev av glädje föddes död.